Med fare for eget liv kjemper journalister, bloggere, lærere, advokater, aktivister mot maktmisbruk og for en mer rettferdig verden. I 2013 ble 70 journalister drept på jobb, og drap på 25 journalister fortsatt under etterforskning. Amnesty International støtter dem, og jeg har siden jeg var tenåring støttet Amnesty International. Lars Vaular har laget en melodi som tilegnet ytringsfrihetens helter. Du kan forsøke deg som rapper ved å lage din egen tekst til Lars Vaulars melodi. Det kan du gjøre ved å gå inn på hjemmesidene til Amnesty International. Prøv deg, så skal jeg love at jeg skal av hensyn til alle la være. Amnesty har også laget et undervisningsopplegg som tilpasset kompetansemålene i de forskjellige fagene i skolen. Hvis du lærer, så kan du se mer om dette undervisningsopplegget ved å gå inn på Amnesty sine hjemmesider, så klikke deg inn på skole, og så klikke deg inn på VGS. Lykke til med arbeidet med menneskerettigheter, også i skolen.